Men det som har skjedd her da, det er at det har vært en suksessjon som gjør på en måte at takrørene på en måte har tatt over elvestrengen her da. Nå har vi restaurert nedre delen med tanke på gyting og delvis oppvekster. Men for at vi skal få utnyttet, kan si, kapasiteten i dette forskjøret da, så er det jo en fordel at fisken kan komme opp til mildevannet da. Og her har det vært så tett at han kommer ikke opp, sant? Og da mister vi den delen ut av oppvekstpotensialet for sjøørreten. Så det som vi gjør nå da, er at vi forsøker også å få vekk deler av den vegetasjonen av takrør. For den er jo, du har jo også det problemet der at dette blir en sånn selvforsterkende prosess, sant? For det takrør vokser, detter ned, sedimenterer, og så gror det til slutt igjen da. Så det er to viktige ting her nå. Da vi må finne en måte å vedlikeholde, åpne opp, og så legge inn vedlikeholdsrutiner ved at vi da på en måte gjør dette et par ganger året for å holde det nede. Så det andre der, det er at det har vært hugget en del oreskog her da. Og takrøren de liker lys. Hvis vi gjør dette nå over tid, får opp oreskogen da, så vil vi på en måte få en åpen streng, sånn at fisken kan vandre helt opp til mildevannet, og så slipper seg ut igjen. Og da får vi en helt annen, da vil biologien virke sånn som vi skal. Men dette må balansere, for det at fallet fra mildevannet til sjø er veldig lite, sånn at vi skal ikke senke mildevannet. Altså det er jo, vi er avhengig av at det fungerer. Så jeg tenker at nå om vi må modellere dette, så må vi se om vi kanskje legger ut noen stein, og så kniper litt grann igjen, og holder igjen vannet i, kan si, i perioder med lite nedbør. Men så får vi også en vannstrøm som er ganske fin og balansert. Så dette er litt artig da. Her er ingen oppskrift. Her må vi bare finne ut av det. Så det, men jeg tror vi har en løsning på det nå. Så det er litt artig. Så må vi grave litt, så må vi kanskje legge ut litt stein noen steder for oss å få balanse i vannstrøm og disse tingene. Men må vi bare hjelpe biologien til å ta over selv da. Økosystemet. Så det ser lovende ut. Det er helt fantastisk. Så nå har vi et fantastisk utgangspunkt for oss og videre kjøtsel da. Vi er veldig fornøyd med innsatsen.